edelgran fra dalen selges høystbydende kroner. Kan vippes. Det har vært rede i det her også. Bodde i gammel skjura her. Kjøp juletre! Folk har jo lurt lenge på hvorfor mine juletre ser sånn her ut. Så er det mye lettere å bare ta tak her, så kan du på en måte move it around. Like this. Det her er det beste innen sorten. Jeg har fått støtte fra Innovasjon Norge. Jeg har fått hele 35 bøffer og sånne små sjokoladegreier fikk jeg fra Innovasjon Norge for å gjøre dette her. Kjempetre til salgs! Ta den med deg, og så bare går du i bilen med. Si meg en ting, sånne juletreselgere, står de hele dagen og holder de her trærne i huen. Det er altså vanskelig. Juletre til salgs! Fineste sort! Ja, vet du. Nei, her kommer konkurrenten. Huen, altså. Uansett hvilken bransje man begynner i, så er det noen som skal overta og overby på en måte, vet du. Det er bosekoppen. Jeg har også begynt å selge juletre. Jeg kjenner jeg blir irritert. Bare flytt dere der. Ert mye med det juletreet enn de bosekoppingene har. Hva er det du styrer med, egentlig? Jeg har ikke eget styre. Jeg er enkeltmannsforetak, skal jeg si deg. Vanvittig har dere vært og trøkt sånne bosekoppskilt også. Hva dere tar for de juletreene, dere? Vi tar 650 for de juletreene. Jeg tar 649 for de her juletreene. Og det her skal jeg si, det er praktisk. De kan bruke sånn tennve. Enn det dere gjorde til. Hva dere gjør med det når jula er ferdig, da? Vi leverer den til VFAS. Dere leverer den til VFAS? Til gjenvinning. Og ja, så dere får ikke lov å ta med seg juletrærne hjem. Dere som kjøper for 650 kroner, og så må juletrær bli igjen i bosekopp. Kjøp juletrær, og så tar dere det med dere hjem, og så kan dere bruke det som tennve. Kjøp juletrær, mye bedre juletrær! Nei, hør her. Nei, hva nå? Når jula er over, ja, så kommer vi og henter juletræet hjemme hos deg, så slipp det å ligge i hagen din. Hente juletrærne etter jul? Ja, en liten avgift. Så kommer vi og henter træet hjemme hos deg. Da kasserer vel du også juletræet? Ja, vi legger det jo på tørk, men det må jo tørke tross alt i tre år. Så den der dealen dere er jo mye bedre. Dere slår igjen små, gode, små foretak som har trengt å bygge seg opp. Bosekoppinger, ødelegg alt. For dere ikke går i påskeharenæringen også, for jeg skal nemlig se... Svarten, altså! Vi er ikke dumme, vi. Nei. Vi er ikke født bak fjøsveggen. Nei, dere har jo lagt ned alle fjøsene i bosekopp. Det har jo ikke vi gjort. Nei, altså det... Nei, mitt juletre kan man jo skyte sprettert med, hvis du ser... Dæven, har dere sett de av bosekoppingene? De har virkelig fått det til. Plastikk skal oppi her. Mat. Det funker jo som snør. Her er restavfall. Ja, det der er jo litt organisk avfall, så den skal dit. Ja, og her har du tomflaska. Jeg må si, altså, de her langhåret bosekoppingene, de har virkelig skjønt det. Steikebra, altså!